Hei sann folkens, Morten fra Functional Bodies her. Jeg skal vise deg en av rutinene som jeg pleier å kjøre på de dagene jeg trener rygg. Da begynner du med L-sit muscle-ups, og da kjører du ca. 5-6 repetisjoner. Mellom hver øvelse i denne sirkelrutinen så kjører du ca. 30 sekunder pause. Setter du ferdig med L-sit muscle-ups, så kjører du wide group muscle-ups, ca. 5 stykk der. Spill inn denne videoen på slutten av treningsøkta, så da må jeg bare unnskylde dårlig form til tida, men det er sånn som skjer når du er sliten. Så skal du kjøre 5 repetisjoner med close grip muscle-ups. Da har du 30 sekunder mellom hver øvelse. Ganske lite tid til å hvile, men det er bare fantastisk. For da får du trent litt stamina i tillegg, og får peist deg litt for en skikkelig god oppgang. Etter du er ferdig med de 5 repetisjonene på close grip muscle-ups, så går du over til front levers. Da skal du kjøre ca. 5 repetisjoner på dette her. Så prøver du å kontrollere kroppen din mest mulig på vei opp og mest mulig på vei ned, sånn at du kjenner at det river godt i ledsene dine, og at kjernemuskulaturen din virkelig må jobbe. Når du er ferdig med det, så skal du rett over på back lever. Backleveren skal du prøve å holde i ca. 30 sekunder. Etter du har holdt den i 30 sekunder, så prøver du å variere med hvordan bein du skal ha ut, for å klare å holde enda litt lenger, og da kjører du ca. 5-6 variasjoner der. Når du er ferdig med den, så skal du kjøre noe som heter Archer pull-ups. Da skal du kjøre 8-10 repetisjoner av dette her. Så opp til hver side, så prøver du å få armen din godt over stangen. Så det blir som en assistert einarms hang-up. Når du er ferdig med det, så skal du over og kjøre roing med egen kroppsvekst. Da kjører du mellom 8 og 10 repetisjoner. Lene hendene godt tilbake, prøv å holde ryggen resten din rett. Bruke kroppsvekten ditt til å ro. Og du tar øvre delen av ryggen fantastisk bra, samtidig som du pumper bicepsen og svikt. Siste øvelsen som du skal gjøre i rutinen, det er en mageøvelse. Den er helt fantastisk, for han tar absolutt hele kjernen din. Du tar sidemuskulaturen, altså obligeser, du kjører absene, du kjører kjernen, du kjører alt. Og den øvelsen her skal du ta til du ikke klarer mer, så du kjører til failure hver eneste gang du kjører gjennom rutiner. Selv rutiner med de øvelsene som du har sett nå, det kjører du mellom 3 og 5 ganger. Og sånn som du er ferdig med den øvelsen her, så kjører du en pause på rett rundt 2 minutter. Så kjører du akkurat det samme greien om igjen. Og jeg kan love deg at du kommer til å være sliten etter dette her. Du kommer til å rive godt i magen, godt i ledsene, godt i ryggen, godt i bicepsen din. Så prøv dette her neste gang du er og trener. Peace!